Ja, bare få løst fortøyningen, va? Så... Cayo largo! Vamos! Nå var gutta boys ære her. Da er neste stopp Cayo Largo. Der er vi i morgen tidlig, ish. Midt på dag. Noe i den døren. Så det blir et lite natteseilas, og så er vi der. Ja, det blir bra. Ja, det er vårt siste stopp i Cuba, før vi skal til Mexico. Ja, den sandbanken der, som dere ser, den, ifølge kartet så skal vi rett igjennom den. Det står ikke noe om at det er en sandbank på kartet. Så vi får se. Det blir grunnere og grunnere. Det blir grunnere og grunnere. Ja, vi får se. Ja. Two professed strangers in disguise, but after them, forget I crazy world. Yeah, da gutta boys kom til Cayo Largo. De spør her om PCR-testen vår. Den har vi på mail. Den får ikke vi åpne, fordi Cuba har blokkert min mail-tjeneste. Så vi gir en liten skvis her. Men det ordner seg sikkert. Det blir bra. Ja, ser fint ut her i alle fall da. Så vi skal, hvis vi får tak i PCR-testen eller får lov, skal vi se om vi finner nok en krokodille. For det skal visst være masse krokodiller. Det må vi sjekke ut. Og så ser jeg noe som kan minne om en åpen bar, og det blir i så fall første gang i Cuba hvor vi har det da. Så det hadde vært en fin avslutning på oppholdet vårt her i Cuba. Så vi får ta og se om... vi finner noe å gjøre, om vi kommer ned. We drove all day towards the coast. It remembered me, the beauty of this life. Such a feeling to be alive. The salty breeze in my lungs. And back to where I'm from. Cuba så har de ikke helt vanlig wifi-forbindelse, så her får man da koden på en sånn lapp. Og det er bare offentlig nettverk, så det er jo overvåket som bare... Det, altså, det er... Han Fidel, selv om han ligger i graven, og hans etterfølger følger nok med på alt det vi gjør på nettet. Men av og til så må man oppdatere seg på hva som skjer rundt omkring i verden. Så da har vi slått oss ned her, utenfor en liten bar hvor det er internett. Da går det å browse Instagram, snakke med venner, ja, oppdatere seg. Ok. Gutt og klar for eventyr, utforske dine fine øyer her. Paradis. Så tenker du, Markus, der, der eller der? Jeg har en følelse på der, altså. Ja. Rett nå. Er det riktig? Hakk peiling. Derfor.
Er det enden for gutta boys? Hva er det å si? Løs hun det etter meg. Se om hun blir angrepet. Åh, fuck, her kommer kompisen, vet du. De har for fort hele nabolaget vårt på oss da. Det er sinte hunder, da. Kvar hunder. Ja, ja. Få se om vi er rabis i dag. Hvor vi skal? Playa? Paraiso? Ja, det er fint. Nå har vi funnet et stort kart her utenfor flyplassen. Og det ser ut som det er vanvittig langt til en strand. Det er jo jævla varmt da. Så vi snur. Eller? Ja, vi snur. Så det var eventyret vårt for i dag. Vi har da skatet i ca. 20 minutter. Vi er oppe. Her det står Villa Marinera. Og nå har vi kommet oss til flyplassen her, starten der. Og det har jo tatt sykt lang tid, og vi skulle på den stranden vi skulle til. Da måtte vi følge hele denne veien her. Helt der, helt der. Og så langs her, langs her, langs her. Og der er Playa Paradiso. Eller Paraiso. Det er litt uaktuelt nå. Vi er ikke i så god form. Så vi stikker tilbake. Bak på benken. Tror vi underestimerte hvor jækla varmt det var i dag, ass. Gå kan i varmen. Nordmenn på tur. Ikke bud for det. Vet ikke det. Det er 10 grader og lett bris. Ja, ja. Bedre lykke neste gang. Ja. Ja, vi prøvde jo å finne en plass å bade i stedet. Uten at vi fant det, så jeg må bade, kjenne at det er på høytida. Vannet her i marinaen er ganske klart i forhold til de andre marinaene. Så det blir å hoppe ned i, siden det er såpass klart og rent. Har derimot hørt at det skal være en krokodille som driver lusker rundt i området her, som av og til kommer når det er når det er mat å få blant fiskerne her, da. Det er jo... Ja. Vi har jo ikke lyst til å møte på den. Godspeed. Thank you. Ok, ingen krokodiller. Oh, he dead. Oh no, crocodile! Whoa! Du, det er ikke greit. Nei, det skal jeg ikke. Jeg skal... Hvis du hører seg krokodille, da er det ekte. Ok. Det verste er det er mye klarere fra land. Så her har jeg ikke så god sikt. Ah, det er shit. Ja. Tempene er bra, da. Det er litt kaldt, faktisk. Litt kaldt, ja. Nei. Ja.